det er på tide at jeg forteller dere en historie. Du ser helt rett. Det er jeg som er tilbake igjen. Men ting er ikke helt som det de var. De siste ukers ville herjinger har gjort det nødvendig for meg å fortelle en historie. Så før jeg skal fortelle deg alt du trenger å vite om Power Slam, og før du får se kveldens kamp, vil jeg fortelle deg historien. Historien om Trym. I 2002 så oppdaget jeg norsk wrestling. Og da jeg var på mitt første show, oppdaget norsk wrestling meg. På den tiden så jobbet jeg i en radiokjede som het Power Hit Radio, og er selvfølgelig attraktiv for NWF. Vi ble enige om å sammen lage Power Slam, det som skulle bli det største og viktigste wrestlingbegivenheten i Norge hvert eneste år etter det. NWF tok meg inn på nåde. Jeg fikk være med, men jeg var aldri helt en del av dem. Jeg fikk lov til å sitte i mørket og trykke play på sangene sånn at wrestlerne så bra ut når de skulle inn til ringen. Og etterpå så ble jeg satt helt alene for å redigere video som gjorde at wrestlerne så bra ut også på skjermen. Så fra å være stjernen på radio, eller være han som står foran tusenvis av mennesker på The Gathering og underholder, fra å være på TV, fra å reise land og strand rundt for Miss Norway og plukke ut de flotteste jentene Norge kan by på, så ble jeg satt i bakgrunnen i mørket av Norges Wrestlingforbund. Og det var alltid en avstand mellom meg og styret. Og det var alltid en avstand mellom meg og wrestlerne. Så jeg var en nødvendig brikke, men ble aldri en av dem. Jeg begynte å arrangere egne show for å vise Norges Wrestlingforbund at jeg er mannen. Slipp meg inn. Jeg er en av dere. Jeg vet hva som skal til for å få wrestling populært. Se her, jeg har tusenvis av mennesker på dette showet fra 2007. Tusenvis av mennesker som trekker til ringen for å oppleve norsk wrestling. Se her, 800 studenter i Dødens Dal i Trondheim. De har sitt livs opplevelse foran en ring med norsk wrestling. Dette er mulig. Men nei. I 2010 endret livet mitt seg ganske radikalt. Først ble jeg alvorlig lungesyk og begynte å trekke meg sakte og rolig ut av Norges Wrestlingforbund, som ikke satt pris på meg allikevel. Jeg flyttet til Trondheim og endte opp på hjerteavdelingen på sykehuset der. Det var før jeg fikk beskjeden om at min fungerende lillesøster i Stavanger hadde fått uhelbredelig kreft. Vi rakk akkurat å flytte tilbake igjen til Østlandsområdet før hun forlot meg i juli 2012. Jeg valgte å oppsøke den andre tingen i mitt reduserte hjerte, som var norsk wrestling. Da jeg kom tilbake igjen for å oppleve Power Slam-jubileet, ja, nummer 10 i rekken, så ble dette avholdt foran et knippe publikum i en drabantby i Oslo på et samfunnshus. Det var for meg bare to valg. Skal jeg slåss for det jeg brenner for, eller skal jeg gi opp nå? Jeg grep tak i noen av mine nærmeste venner i forbundet. Jeg tok tak i Geist, jeg tok tak i Daniel Sebastian og spurte de hva de syns. De var like oppgitt som meg. Jeg tok tak i den helt nyeste personen jeg fant av alle. Han er mer kjent som Argon, og den gangen så fulgte han rådene til Knoke. Vi bestemte oss for en ting, for jeg hadde en løsning mange hadde glemt. Jeg har nemlig nøklene til alle lokalene til NWF. Jeg har nøklene til wrestlingskolen.
Vi begynte å trene opp en ny legion av wrestlere. En legion av wrestlere som ikke hadde respekt for tannløse styre og gjorde forskjell og viser at norske wrestlingshow skal være røffe, tøffe og ikke kunne mistas som Vennebyen eller NRK Super. Vi vil ha wrestlere som var der for å lage kaos og gi deng. Ikke wrestlere fra Bordar Danseinstitutt. Dette førte til en gruppering som i dag kjent som Incognito. Det en gruppering med selvstendige wrestlere, uten respekt for de gjeldende reglene, men en full forståelse for hva publikum vil ha. Grupperingen inneholder blant annet en norgesmester i tag team, Daniel Sebastian, og ja, dere kan jo gjette hvem den maskerte bergenseren Av helt åpenbare grunner så kan jeg si at det ikke Daniel Sebastian. Vi har også en annen mester i Ungt Blodmesteren, Argon. På den korte tiden han holdt på, så gikk han rett til topps av alle de unge nykommerne. Vi har den smarteste dommeren i forbundet, Markus Lex. En som vet hvordan reglene kan og skal brukes. Vi har giganten Sam Hain. Og vi har teknikerne Geist og William. Disse har sammen gjort Incognito til den spennende arenaen som wrestlingfans forventer seg. De to mesterne selvfølgelig gitt hver sin kamp på Powerslam 11 den 23. november i Kanonhallen på Løren. Men resten av laget klar for teamet til Sergeant Vold. De klar for en seier mot hans team av outsidere. Ok, tidligere Norgesmester Grom, ikke noe problem. Sergeant Vold, fortsatt sergeant etter alle disse årene, aner ikke. Ruslan, kjapp som lynet og teknisk, og han flyr. Og han har et navn som kan mistas for å være et land. La meg gjøre det klinkende klart. Jeg leder ikke Incognito, og Incognito har ingen leder. Jeg har heller ikke noe personlig mot sergeant Vold. Men han står i veien for meg. Og han står i veien for mitt mål om å skape en ny era i NWF. En era av kaos som ledes av en Cæsar på toppen som bestemmer liv og død for gladiatorene. Ikke gladiatorene som bestemmer over seg selv. Denne kampen kun en av syv viktige, fantastiske store oppgjør på Powerslam 11. Den 23. november i Kanonhallen på Løren i Oslo. Men utfallet av denne kampen avgjør NWFs fremtid. Jeg beklager, sergeant Vold. Den sene påmeldingen til stillingen forbundskansler av NWF et hinder og må meies ned. Jeg ikke lenger den blide mannen med hatt og skjorte og et smil som kan la seg pelle på nesen og styres. Jeg tilbake igjen for å vinne en større krig enn dere har forstått omfanget av. Utfallet av kampen på Powerslam som følger. Enten så vinner jeg NWF, eller NWF taper meg. Jeg vet det var en lang og mørk historie, men den måtte fortelles. Nå over til alt som angår deg på Powerslam.
Powerslam 11. Fredag den 15. november klokken 12.00 starter billettsalget på Billettservice, og det gjelder å være førstemann i luka dersom du skal klare å reservere deg plass på første rad. Det er lagt ut litt over 200 billetter med setereservasjon, så skyld på deg selv om du ikke klarer å få en bra plass og må sitte ved siden av en gammel mann som lukter promp. På selve dagen, den 23. november, i Kanonhallen, så åpner dørene klokken 16.00, altså klokken 4 på ettermiddagen, så åpner vi en wrestling lounge, hvor du kommer inn uansett om du har billett eller ikke. Og der kan du da kose deg med pølser og øl og wrestling på storskjerm. Jeg vet det står at det er 18-årsgrense overalt, men vi har nå også laget en egen alkoholfri zone, hvor vi også slipper inn mindreårige. Dere slipper riktignok ikke inn til loungen, men klokken 18.00 så har dere også muligheten til å komme inn, da vi åpner dørene til arenaen. Men dere må være på plass klokken 18.00 når dette skjer. Da håper jeg at alle sammen er glade, ok? På wrestling.no i dag så kan du lese om Knoke og Argon som skal møtes i en streetfight på Powerslam 11. En streetfight følger gatas regler. Alt er lov, hvor som helst, og det er ingen innblanding fra dommeren med unntak at han avgjør kampen på pinfall på 1, 2, 3, eller at han avslutter kampen ved at en av de to frivillig gir seg. Og sånn det ser ut nå, så tror jeg neppe noen av dem engang vurderer å frivillig gi seg før de ligger som et blodig slakt på bakken. På fritt valg så fikk de to kamphannene møtes. Den gangen med en gjestedommer som var valgt av publikum. Valget falt på Grizzly, en ikke akkurat upartisk dommer. Men det er flere enn Knoke som har gode venner og fortjener en pokal. Så nyt kveldens kamp og sjekk inn på wrestling.no også neste uke, hvor hver torsdag er tid for deng. Kjempebra! Vi får deng! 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 Du er ferdig i seng! Hva er dommer? Dette er mitt område! Dette er min gård! Oh!
skal vi se. 4, 5, 6, 7! Og har en halv avarsel igjen før vi skal holde til selv.